Det jo sånn at ulike regimer har en tendens til å overrepresentere seg på samme måte som at et teokrati vil fylle opp teologistudiene, og på samme måte som at i et kommunistisk diktatur så vil universitetet fylles av marxist-leninister, eller i et caudillo-styre, et militærdiktatur, så fyller man barakkene. Alle regimer har en tendens til å overrepresentere seg selv, men det var jo det som var poenget mitt. Ikke sant? Poenget mitt var, hva er det som gjør oss bedre enn andre? Vi demokratiene. Ikke sant? Nå lever bare 8,3% av verdens befolkning i fullskala demokratier. Stadig færre, ikke sant? Demokratiet har det tøft der ute, men hva skulle være styrken vår? Var jo nettopp det at vi var i stand til å ha en åpen debatt som gjorde at man kunne avkle dårlige standpunkter, man kunne, og at gode standpunkter flyter og dårlige standpunkter synker i en endeløs, dekadent og motsetningsfull, praktfull diskusjon, et uenighetsfellesskap. Men hva skjer da hvis en gruppe mennesker overtar kommandohøyden som inngir mest legitimitet i debatten, altså universitetene? Hva skjer da? Og hva hvis de begynner å stenge ned hele forskningsfeltet? Har du lyst til å mene noe om klima? Nei, det tror jeg ikke. Har du lyst til det? Ok, skal vi se hvordan det kommer til å gå med det da. Ikke sant? Har du lyst til å mene noe om innvandring? Vi tar jobben din altså. Hva med kjønn da? Ta jobben din. Hvis du bør behandle meg som en håndgranat uten splint, for det er jeg liksom. Og universiteten i denne situasjonen, svarte ikke universitetene sånn som de burde gjøre med å kle seg opp i opplysningstiden og Voltaires drakt og si stopp. Vi er ikke den type ting. Vi driver ikke med sensur ved universitetet. Det er ikke spørsmål som ikke er lov til å stille. Det er ikke konklusjoner som det ikke er mulig å komme til. I stedet for så bøyer man seg litt etter litt etter litt etter litt. Og så til slutt så var det ingen tilbake til å si imot. Og det er problematisk. Det er et sykdomstegn ved Vesten. Men det er jo helt i tråd med hvordan Welbeck beskriver det i underkastelse fra 2015. Det er akkurat sånn han spår det. Hva skjer da hvis da ytterliggående islamister tar over universitetet og bare implementerer sharia i universitetet? Hva kommer professorene til å gjøre? Bøyer seg. Bøyer seg. De innfinner seg. De underkaster seg. Det er jo det som denne boken... Den hadde startet jo en debatt, og så kommer terrorangrepet på Bataclan, og så ble det litt en vanskelig hele greia, for dette ble jo veldig vanskelig for de som ønsket å opponere mot boka, som det er all grunn til å gjøre. Det er jo ikke sånn at jeg sier at ja, Michel Houellebecq har rett i alt han sier. Bare ta det rett i året. Ikke det hele tatt. Dette er bare perspektiver som du bør ha med deg i din indre dialog, og det er jo det, derfor jeg sier les bredt, tenk dypt. Du bør lese ting du er uenig i. Det er jo sånn du blir bedre, ikke sant? For prosjektet ditt er, liksom, det er et barn som tror at de kan forandre verden. Det du kan forandre er deg. Du har forbannet plikt til å forsøke å raffinere deg selv. Du må forsøke å være bedre enn det du er, ikke sant? Og det gjør du gjennom å utsette deg selv for tankegods som du selv ikke bekjenner deg til.